Da er det en stor glede å ønske velkommen til det første billedbrevet i 2010. Det har blitt 4 år siden sist billedbrev. Det beklager jeg så mye, men det har vært store problemer med PC-er til å redigere disse billedbrevene på. Så det har av tekniske årsaker ikke vært mulig å få til noen ting før. Dette billedbrevet vil inneholde både litt nytt og litt gammelt, og det vil vel de nærmeste billedbrevene også gjøre, for å få brukt opp litt av det gamle stoffet, men også for å få med litt av det nye som skjer. Første innslag er fra høstferien i fjor, altså fra 2009. Da hadde vi besøk av Kjell og Siv-Lill i Mérida. Og vi drog naturligvis til Guadalupe. Det gjør vi alltid med gjester. Guadalupe er jo en by det ikke går an å ikke ha vært i, og allikevel si at du har vært i Extremadura. Vi har jo vist bilder av katedralen i Guadalupe tidligere, i et tidligere billedbrev. Men den kan ikke gjentas ofte nok. Den er veldig flott, den katedralen. Så skulle du finne på å dra til Guadalupe, nå er det ikke så mange som gjør det helt på egen hånd da, men skulle du finne på det, så definitivt stikk en tur innom katedralen i Guadalupe, og stikk innom klosteret. Ta en omvisning der. Det er vel verdt både pengene og tiden det koster. Mye penger er det for øvrig ikke snakk om. Selve kirken, den er gratis å komme inn i. Her er vi i klosterbakgården. Det er dessverre ikke lovlig å filme inni selve museumslokalene, og heller ikke inni de aller helligste lokalene. Så jeg har ikke fått brukt spionkamera her inne ennå, men det kommer vel til å skje det en senere en gang, så jeg skal nok få vise hvordan det ser ut. Men det er helt nødt for å bruke spionkamera. Så skal du på ferie, så kan jeg bare anbefale å ha med sånn et spionkamera. Ellers er det mange ting du ikke får tatt bilder og videoer av. Generelt sett så er det jo lite turisme i hele Extremadura. Guadalupe er et av unntagene. På grunn av klosteret er det veldig mange pilgrimer som vil til denne byen, og dermed så er det en god del souvenirbutikker. Og det verker som om interessen for souvenirer var ganske stor hos Siv-Lill. Ja.
Men den i karinplasseringen, den sukte voldsomt. Ja. Den var fin. Ja, her har vi tatt turen til et utsiktspunkt høyt over Guadalupe med utsikt over byen. Og den ligger jo veldig, veldig fint til da. Hadde det ikke vært for vintertemperaturene, så hadde det vært en by å bodde i. Men med minusgrader om vinteren, så tror jeg ikke at vi har lyst til det. Ja, her er vi nærmest på historisk grunn, bokstavlig talt. Det er det gamle tempelet som står ikke så veldig langt ifra Naval Moral med elven Tajo. Legg merke til hvor sinnssvagt lite vatten der er her. Jeg har aldri sett Tajo så tom for vatten som her under vinterferien i fjor, altså vinterferien i 2009. Det er helt sprøtt. Og litt senere så kommer det noen andre bilder ifra Tajo. Ja, her har vi tatt turen til en koselig by som ligger 3,5 mil nord for Mérida. Den heter Montangres og er bortimot ubeskrivelig koselig. Dette er det eneste innslaget på dette billedbrevet som har musikk. Det har seg sånn at musikk på nettet medfører voldsomt mye stress. Du må forhandle med både den og de og alle som har rettigheter på musikken, og YouTube har en politikk som jeg ikke kan forstå i det hele tatt når det gjelder bruk av musikk på nettet, så gjør at kort og godt, for å gjøre det enkelt, så må du bruke musikk du har rettigheter på. Det vil si musikk som er automatisk generert av programmet du bruker til å redigere med. Sånn som denne musikken her er. Og jeg må jo si at jeg treger veldig på at jeg har lagt på denne musikken på dette Montangres-innslaget. For det blir rett og slett veldig, veldig masete. Så dette er det eneste innslaget med musikk på. Det skyldes altså denne litt ubegripelige politikken til YouTube når det gjelder musikkbruk. De tar rett og slett å mute lyden. Og du kan si å se en video med mutet lyd, hvem gidder det? Så da er det bedre å ikke ha lyd på, eller ha musikk på i det hele tatt når jeg spiller det inn. Denne musikken her, den er altså lovlig, men den er jo forferdelig kjedelig. En nyvinning til på disse her billedbrevene nå, det er at hvert kapittel er en kapittelindeks, så du kan... Hvis du nå har fått mer enn nok av Montangres for eksempel, så bare trykker du ett kapittel fram, så får du neste innslag. Og det kan du gjøre hele veien. Når du får nok av noen ting, så bare trykker du kapittel fram, og så er du inne i neste innslag. Men nå får det være nok snakking her på Montangres-videoen. Den er veldig ok. Ja, en ting til vil jeg si. Da kommer litt sånn fortekster og sluttekster midt inni her. Og det er jo selvfølgelig på grunn av at en del av innslagene er forhåndsredigerte til å være selvstendige nettvideoer. Så da bruker jeg bare de nettvideoene som de er, men legger på nye kommentar. Men da får du altså med sånn for eksempel at
Spanienytt presenterer, og ja, da kommer slutttekster, blant annet i slutten på dette innslaget så kommer det til å stå at filmen ble laget av Arild Endre, som jo er helt sant, men det betyr ikke at det er slutt. Men det betyr ganske enkelt at det er lagt for selvstendige nettvisninger. Her ser du borgen i Montangres, og den er jo utrolig bra. Så nyt de siste bildene, så skal jeg holde kjeft frem det neste innslag. Thank you.
Hver vinter, merkelig nok, hver vinter er det karneval i Merida. Det er kaldt, det er ofte grått og ofte regner det på denne tiden. Så hvorfor Merida velger å ha karneval midt på vinteren, det kan du sakte lure på. Årsaken er at de har valgt å følge Rio, så karnevalet i Merida, som alle karnevalene ellers i Spania, er på samme tiden som i Rio, og det er altså på vinterstid i Spania. Så veldig lurt synes jeg jo ikke på noen måte at det er dette her da. Det blir ikke noe særlig heller. Det er alt for kaldt til det. Det går ikke an å gå lettkledde når temperaturen er kanskje ikke mer enn 10-15 grader.
Ja, det var relativt kjøligt under karnevalet. Og en god del regn. Men det var også en god del fint vær, sånn som denne dagen vi tok turen til naturparken Kornalvo. Ikke særlig langt ifra Merida. Det var mye vatten i embalsen her, og det var vel egentlig det som gjorde at vi for første gang begynte å ane at noe var unormalt når det gjaldt regnmengden i dette året, altså i 2010. Se hvor mye vatten der er her. Det er faktisk helt fullt. Fiskeplass står det på dette skiltet. Men hvor er egentlig fiskeplassen? Hvor er det meningen at du skal stå hvis du skal fiske her? Hele fiskeplassen ligger jo da langt under vatten, sånn som bildet viser. Ja, vårt forsøk på å gå rundt den balsen blir det jo heller ingenting av, for her forsvinner jo stien rett ned i vattnet. Helt umulig å komme seg rundt på stien i alle fall. Det skulle vel vært mulig å gå en lange runde rundt, men ikke den stien som er beregnet som tursti. Det hadde vært fullstendig umulig med så mye vann i den balsen som det er på dette bildet.
Vi prøvde å gå rundt andre veien, men naturlig nok så ble resultatet akkurat det samme. Stien går rett ned i vattnet. I vinter fikk vi besøk av Ove og Rosa, og som sagt, alle som kommer til Extremadura må være med en tur til Guadalupe, og her gjør vi unna den turen. Nydelig vær, til tross for at det er midt på vinteren. Det er mye fint vær om vinteren i Mérida og i Extremadura. Guadalupe er jo en fjellby, og det betyr at det er veldig mye godt drikkevann. Det vattnet som Rosa drakk av der, det renner hele veien, og alt sammen er drikkevann. Telefonen der, om det ikke er klart, det er mer på dagen.
Mérida ligger bare ca. 7 mil fra grensen til Portugal. Og mindre enn en mil inni Portugal, da kommer vi til småbyen Elvas, som er en veldig ok liten portugisisk by. Den er vel gjerne ikke helt representativ som portugisisk by, den er vel kanskje litt liten til det. Men alle som har vært med til denne byen har likt den godt. Og det har vel gjort at vi har begynt å ta med alle som kommer på besøk til denne byen. For ja, de selger veldig god ost i denne byen og en veldig god postei. Som vi liker godt å ha i kjøleskapet. Og da er det jo hyggelig å kunne kombinere det med å vise folk en hyggelig portugisisk by. Kirken deres er i forhold til spanske kirker gjerne ikke helt imponerende. Orgelet er mildt sagt litt i ustand, men ikke så dum allikevel. Og dette er Solporten i Elvas.
verden med dine føtter. En fotballfan. Hva betyr? Han har like fotball. Jeg har fotball på lag, men er det de som liker fotball, de bor der, eller? Nei, det er bare... Det har vi diskutert, ja. Nei, det var ikke det. Det ble nok en annen port, men var det ikke det? Merida ligger bare snøet 20 mil nord for Sevilla. Så for alle som har lyst til å handle, er det jo en relativt kort tur å ta turen til Sevilla. Det tar halvannen time godt og vel på de nye, fine motorveiene. Sevilla er veldig kjent for denne katedralen her. Tidligere har jeg syntes at den har vært svarte og stygge og rett og slett ja, veldig lite fine, men det de har gjort nå i det siste, de har vaskt den, så nå begynner den å bli hvit, og ja, det begynner å se veldig mye mer trivelig ut. Her lurer Rosa på å kjøpe litt røykelse. Kolormiel, bare jervero, verde, for, 50, 50, 50. Jeg vet ikke om det er noen som husker reisebrevene fra år 2005, hvor stygt og svart dette var. Og ja, det ser jo veldig, veldig mye bedre ut nå. Så jeg ønsker Sevilla lykke til med resten av denne opppussingen her. Det blir bra. Det var stygt, og nå har det blitt fint. Thank you.
En meget typisk ting i Sevilla er jo disse hestedrosjene, som tar turister rundt over hele byen. De er litt dyre, men dersom det er en gjeng på 4-5 stykker, så er det ikke verre enn at det definitivt kan anbefales. En fin tur, tror jeg. Io pisai su. Er det noe annet enn denne katolen? Ja, fordi her er katolikk land, men her er stattet mye. Det er katolikk, fordi det er vildt med sin sånn. Ja. Så stor han. Ah,
Sevilla er en turistby. Mérida er ikke en turistby, men Sevilla er det definitivt. En kjempestor turistby, spesielt for engelskmenn. Og det gjør at det er stappfullt av sånne turistfeller som dette viser. Vær forsiktig, du får mye dritt, men det kan være mye kjekt også. Du kan ta bilder sånn, så. Ja. Du kan ta bilder sånn, så gjør det. Og det å gå inn i et spansk konditori og ta sjansen på noe av det som ser veldig godt ut, det vil jeg i utgangspunktet ikke anbefale i det hele tatt. Ting kan se veldig gode ut, men spanjolene har en helt annen smak for søte bakverk enn det vi liker i Norge og Norden for så vidt. Så sjansen for at du blir misfornøyd er egentlig over 99%. Så det vil jeg ikke ta sjansen på. Men å besøke Sevilla, det vil jeg anbefale. Det er der ingen grunn til ikke ta sjansen på. Du har vel knappast vært i Spania hvis du ikke har spist churros. Churros, disse her feite deigstengene steikt i frityr. Minner litt om norske smultringer, men oppskriften er litt annerledes, så det kan ikke direkte sammenlignes heller. Tenk deg en skikkelig luksussmultring. 10 ganger bedre enn den du får ut forbi Tvedsenter i Stavanger, hvis han står der og selger det fremdeles da. Da er du kanskje i nærheten av en churros. Er det her så stor sånn? Ja, jeg sa tidligere at det knappast går an å besøke Extremadura uten å besøke Guadalupe. Det samme kan du egentlig si om Medellin, Conquistador-byen Medellin. Den er veldig liten i motsetning til den sydamerikanske mafikartellbyen med samme navn. Så er Medellin en veldig liten, koselig småby som ligger helt nede med elven. Og ja, det er rett og slett bare utrolig trivelig der. Både om vinteren, da kan du gå på tur i denne borgen, og om sommeren, da har de den fineste badestranden i hele Extremadura. Dette er vinteren, så dette er borgen. Thank you.
Så det 2 millioner. Ja, det var mye skyer på dette bildet, men sånn er det når du drar til Spania midt på vinteren. Relativt varmt og godt er det i alle fall. Ja, her har de gravd fram et helt nytt romersk amfiteater. Nytt er vel kanskje litt feil ord, da. Det er jo veldig gammelt, men det er nylig utgravd. Det blir spennende å se hva de får til ut av det i løpet av noen år. Ja, mye å grave har de i alle fall. Flinke er de også. Og det å komme inn i denne borgen koster 1 euro. Et fantastisk høyt beløp som i sin helhet går til vedlikehold og nye utgravninger av anlegget. Så den 1 euroen betaler jeg med glede. Og spesielt hvis at du kan bidra til at de får enda mer ut av dette utgravningsområdet. Et gammelt romersk amfiteater, det er det du ser akkurat nå. Legg godt merke til dette bildet, og sammenligner det med et som snart kommer. Bibliotek? Ja. Og så er det deg og Hernan Cortés. For nå skal vi tilbake til Medellin. Et par uker senere, et par uker etter at Rosa og Ove reiste tilbake til Norge. Det regnet utrolig i vinter, og her er resultatet. Her ligger hele Playa de Medellin under vatten. Nesten tragisk å se på.
Ja, det var ikke bare Playa de Medellin som fikk lide under det kraftige regnværet og de store nedbørsmengdene som var i vinter. Mérida fikk definitivt føling med uværet den byen også. Da. Det var rett og slett ganske tragisk å se. Hele den flotte parken som jeg pleier sykletur i forsvant under vatten. Bokstavlig talt forsvant under vatten, som denne videoen nå vil vise. Han hecho hasta mediodía. Vamos. Como falta, estará para allí. 8 me falta. Estará para allí extraviado. 8 me falta. Allá a ti también. Míralo.
Murillo, que no se meta el perro en el agua. Espera, espera, Luis, hombre. No, pero no, mira, vamos a dejar el puente de luz romano para ver. No, pero voy a meter si la mamá no toca. Venga, Murillo, posando. Me quiero bañar. Venga, puta. La próxima vez. Thank you.
At det har regnet kraftig i vinter, det fikk vi et kraftig bevis på en dag tidlig i mars, da vi drog til tempelplassen nær Naval Moral. Rio Tajo renner forbi her, og vanligvis er den veldig brei på dette stedet, men nå ser det jo mest ut som en svær innsjø, så maken til dette har vi aldri sett i Rio Tajo på dette stedet heller. Se på denne panoreringen gjort tidlig i mars måned. Dette opptaget er gjort på nøyaktig samme sted i oktober i fjor. Og en gang til, sånn så det så ut for noen få dager siden. Legg merke til brupilarene her i oktober i fjor, og for øvrig også vannstanden i elven. Og sammenligner det med opptaket fra mars i år. Vi kan vel trygt si at Extremadura ikke trenger mer regn på en god stund.
Grillplassen rett ut forbi Merida ble jo også en ganske tragisk ut på grunn av alt regnet. Ja, grillene de stakk opp som noen sånne små steinsøyler midt ute i vattnet. Og ja, måtte faktisk ta av skoene og vasse for å kunne ta disse bildene. For stien den forsvant også under vattnet. Ikke så mange centimeterne rett nok, men nok til at skoene måtte av for å kunne lage denne videoen. Vi får håpe at det aldri kommer til å regne like mye i Extremadura noensinne, for dette var ikke mye kjekt, det kan jeg love dere. Selv om du hadde hatt båt med deg, så hadde det sikkert vært ganske vanskelig å få fyr på denne grillen her. Og sitteplassene de ser jo heller ikke spesielt tørre og gode ut.
Mange rike fra vestlige land, de drar på såkalt slumming når de drar på ferie. De drar for å se hvor ille folk har det i slummen. Under denne her store oversvømmelsen i Extremadura var det mange som drev med, skal man kalle det for flodding. De drev rundt i hele Extremadura og filmet og fotograferte mest mulig oversvømmelser og skader. Og vi var jo egentlig ikke noe unntak ifra den regelen da. Vi drog innom Lobon, som da kalles for Extremaduras balkong, på grunn av den flotte utsikten byen har utover Rio Tajo. Nei, Rio Guadiana er det selvfølgelig, ikke Tajo. Rio Guadiana. Men akkurat på de bildene som vi skal se her nå, så må jeg si at det var veldig vanskelig å fastslå hvor elven egentlig var. Det ser jo bare ut som en svære sump det hele. Altså, og det å forstå hvor elveløpet er her, ut forbi Lobon, det klarer ikke jeg gjøre, altså, selv om jeg har vært her før. Det er helt umulig å begripe hva som egentlig er elv, og hva som egentlig er landbruksland her. Ja, da har vi kommet frem til påsken, og for så vidt også til slutten på dette billedbrevet. Billedbrev nummer 1, 2010. Videoer fra påsken, det finnes på et spesielt billedbrev som spesielt interesserte kan bestille med å sende meg en e-mail. Det er også mulig å se disse videoene på nettet. Da går du inn på ETV sitt nettverk på aetvstavanger i ett ord. .ning.com, og da går du inn på grupper, og så finner du frem til Merida TV, og da kan du se alle videoene. Men som sagt, hvis du vil ha dem på DVD-plade, så bare send meg en mail, så skal vi fikse det. Thank you.
Thank you.
Ja, da er det verdt å gratulere deg, for da har du faktisk sett dette billedbrevet helt til slutten. Sikkert ikke så mange som har gjort det, for det er ganske langt. 1 time og 59 minutter nå. Ja, ganske langt. Jeg håper at det ikke blir så veldig lenge til jeg får lagt et nytt. Det er veldig mange opptak som burde vært redigert. Så på neste så blir det også en mix mellom en del gammelt og en del nytt. Og hva tid det kommer, jeg håper ikke det blir lenge til. Det tar litt tid å redigere dem, men jeg har havnet så langt bitteskudd nå at det hadde vært veldig greit å fått redigert dem og fått blitt ferdig med det. Hvis du ikke er interessert i flere, så send meg gjerne en sms eller en e-mail eller et eller annet. For dette, da kan jeg spare både DVD-plate og porto. Så gi beskjed hvis du ikke er interessert i flere. Ellers så må du ha en fin dag, og vi snakkes i neste billedbrev.